Fire! I dag så skifter vi navnet fra fiskeeksperten Reinersen. Og fra i dag så skal vi legge vekk denne posen. Og så får vi en ny en. Og fra meg i dag så heter vi Reinersen. Det er i år, 85 år, siden bestefar startet dette selskapet. Da startet han på Flekkerøya med et lite fiskemottag. Og så kjørte han inn her til Kristiansand og solgte fisken på den gamle fiskebrygga. Og det som jeg synes det også er litt gøy, det er at min far som står her, som har jobbet i selskapet i nesten alle år, det vil si fra rett i starten av 60-tallet, han er også 85 år, så i år så feirer vi både pappa og firmaet. I tillegg til bestefar så var det i perioden fra slutten av 50-tallet til 2000-tallet fem svoger og brødre som drev dette, og nå er med og min søster her som heter Solfrid, tredje generasjon i selskapet. Og utgangspunktet for bedriften var akkurat her på fiskebrygga, og da syntes vi det var moro å ta tilbake bestefar og det generasjonen for oss har kalt selskapet. Og derfor har vi denne dagen i dag. Velkommen. I think life is just a travel from the cradle to the grave, but limited and in between are storms and joyful dreams. Everything on this green
but I'll never walk alone. When it's only me and Jesus left, He will guide the last mile home. Steven Frederiksen. Flot.